Nyreventyret, det startet med at vi hadde lyst til å fortelle historien til kua og kalven på gården vår. Kua er viktig, for hun produserer mjølk, og for å få mjølk så må hun ha en kalv. Og vi hadde lyst til å fortelle historien da. Da lagde vi Nyr, et nytt produkt fra yr og glad ku. Setter vi det sammen så blir det Nyr. Nyr er en ferskost vi tar mjølka, som vi syrner, henger opp i en pose, sånn som vi gjorde i gamle dager mens vi var vikinger. Og så tar vi vekk myse uten at vi bruker løpe for å skille mjølkestoffet fra mysen. Det som vi får igjen i posen, det er nyr. Min mor og far har gjort en kjempejobb her, har bygd opp en fin merkevare. Og når jeg var så heldig og fikk lov til å ta over, så syntes jeg det var kjempespennende. Dyrevelferden er veldig viktig. Vi har veldig fokus på ku og kalv, at kalv skal få lov til å gå sammen med mor i minimum 2 måneder. Og kua og kalven kan gå inn og ut som de vil hele året. Det er veldig viktig for oss å fortelle hva nyr kan brukes til, for vi må jo lære opp kunden til å bruke nyr. Det er ingen som vet hva nyr er. Og nyr kan du bruke til alt fra en spread på brødskiva, til frokostblandingen, til en milkshake, til en salatdressing, fruktsalatdressing, desserter, is, alt bortsett fra i kaffen.